Nå er det sånn at Rema 1000 på Byåsen har blitt litt for liten. Det er sprengt butikk, så vi må ha en litt større butikk. Og da, hva gjør vi da? Jo, vi kjøper de husene som ligger nære butikken, og så river vi alt sammen, og så lager vi en svær haug, og så lager vi noen flotte boliger oppå den haugen, med god utsikt over hele byen, og en Rema 1000 butikk inni haugen. Jeg tror Johan Falkberget ville ha likt å bodde I Johan Falkberges vei og sett ned på Bør Hill. Det ville ha vært helt perfekt. Det blir bra.